Så det er jo ingen spill som er det samme uten lyd da. Vi skal ta og laste opp lyden av skyting og lyden av en alien som dør. Og til lyd så brukte du sound i tankebolt. Så drar den inn her som en komponent. Vi kaller den første for skyt. Lyd eller sound hvis du vil det, og inni den skal vi laste opp til her en space invaders der, bilder og lyd og lyd og skyt. Ta en stund, du må bruke WAV-filer. Trenger ikke å tenke på noen innstillinger der. Så skal vi ha en lyd til. Det her blir jo når alien dør. Så. Alien dies lyd. Og da laster vi opp. Invader killed. Ok, så kan vi gå til blokker. Vi kan jo bruke de der to. Så raketten fyres jo av her i When Pointer is Down. Så i det den fyres av, så skal vi spille av lyden, skytlyd. Ta den. En skytlyd Coldplay. Der. Flytt den her litt inn. Så det tror jeg greit. Så er det noe Aliens Dies. Så vi finner det. Ja, det jo inne i det her rakett-type collides, så vi går på Alien Dies lyd. En Alien Dies lyd Coldplay. Der. Den skal vi også ha inn i det andre som vi kollapser i sted. Expand block. Ser den der og putter den oppi der. Spann den her. Dupliser den. Putter den inn der. Da kan vi kollapse det her. Så den ikke tar så stor plass. Vi prøver å teste det her ute. Jeg vet ikke godt om du hører lydene, men den skal være der nede. Og så hører du at den gjør. Og så kan du jo sette volumet på det der hvis du vil. Inn i de her sakerne. Så jeg kan vise det bare for den her skytlyden. Da går du inn i skytlyd og så sett volum til. Og det må du gjøre før du kjører lyden. La oss si vi kjører ned til 10%. Se om skuddet høres lavere. Vanligvis når jeg tester så gjør den ikke det, men vi får se. Ja, kanskje litt lavere lyd. Så sånn er det med lyd. Okej. Okay.